Jeg vil hjem. Jeg vil se mot stjernene. Over nattblank sjø som synger. Synger, deilig er natten. Deilig er dagen. Ingen av dem skal dø. Jeg vil hjem til menneskene. Som en blind gjennomstråles i mørket av sorgens stjerneskinn. Dette rommet har titlen «Hjem til litteraturen», og det viser det vi kaller første fase av Gunvor Hofmos forfatterskap. Hun har et spesielt forfatterskap i den forstand at det så markant deler seg i to ulike faser. Den første perioden regner vi fra 1946 til 1955, en tiårsperiode hvor de første fem bøkene hennes kommer. Så hadde hun en lang sykdomsperiode hvor hun i flere år var innlagt på Gaustad sykehus. Men hvor hun da bryter stillheten igjen i 1971 og gjør et stort comeback, og etter det kommer det 15 nye bøker. Så det er et stort forfatterskap samlet, men også en periode imellom hvor hun er taus i 16 år. Her stiller vi ut førsteutgavene av bøkene hennes og forsøker å si noe om hovedtematikken i bøkene. Hofmo debuterte jo i 1946, sent i 1946, og ble med en gang en forfatter som for mange satte ord på en hel generasjons livsfølelse, altså på den følelsen av håpløshet og ensomhet og motløshet som mange følte etter krigen. Hun var også selv hardt rammet av krigen. Hele familien Hofmo var hardt rammet av krigen. Hofmo selv hadde mistet Ruth Maier, sin kjæreste, i Auschwitz. Så hun bar på en stor smerte og en stor sorg som mange andre kunne på ulike måter, i hvert fall relativt, seg til, om ikke de hadde lidd de samme tapene. Det går som en tråd gjennom Hofmos forfatterskap på den ene siden, dette og hele den innstendige viljen til å forholde seg til andres lidelse, og på den andre siden en tanke, vil jeg si, om at det å dvele ved andres og egen lidelse ikke nødvendigvis bare er et uttrykk for mismot, det er også og si ja til et større fellesskap. Hofmos vei til debuten var, som for mange forfattere, lengre enn hun ønsket. Hun hadde noen få dikt på trykk før debutsamlingen kom. Et av dem under pseudonymet Asle Jord. Hun debuterte som poet da under pseudonym i magasinet For Alle, og hadde også dikt på trykk i avisen Friheten. Da debutsamlingen fortsatt bare var et manus, så sendte hun det først til Aschehoug forlag. Der var det innom flere konsulenter. Den siste var Arnulf Øverland, som refuserte den. Blant annet på grunn av det han mente var svak rim- og rytmesans. Øverland var for øvrig en av Hofmos store ungdomshelter og litterære forbilder. Så hun hadde en lang historie med han, men han refuserte henne altså. Hun gikk over plassen til Gyldendal forlag, som antok henne på dagen. Og da ble det bok bare noen uker senere, så kom ut i desember 1946. Vi har også tatt med noen av de tidlige anmeldelsene som kom, særlig anmeldelsen til Inger Hagrup. Hun anmeldte Hofmo først i Friheten, og så i tidsskriftet Kvinnen og Tiden. Og i Friheten, som henger på veggen her, så utbryter hun at en dikter er født. Som at Hofmo fikk en uvanlig sterk velkomst i det litterære liv, og hadde fra begynnelsen av en helt spesiell posisjon som ung og lovende forfatter. Det var også Tarjei Vesaas som i sin tid tok kontakt med henne, og ikke omvendt. Han hadde lest debutsamlingen på eget initiativ og tok kontakt med henne. Og det ble etter hvert til et vennskap som var viktig for dem begge.